For dette er dagen, du hører det skrik fra magen. På store og små, de gamle og grå, og folk som er her for å se RFK. Trykk på stadion, de være en supporter til champion. Så stående mann, så heier vi sånn som på Island. Faktoren her er en X fra dagen det startet til 1926. Det er så utrolig å se hva som kan skje når man får en idé. Her har de en plan, og blir inspirert av ildsjelen Jan. RFK, vi trenger ingen ro igjen, nå går de på banen og lager historie. For noen navn spilte Iriser og ble til en mann. Ommundsen, Larsen, Ausland, Mikkland. Det er grønt og hvitt i hjertet mitt. Laget lyd, så hyller vi den som andre gir opp og tar seieren igjen. Heia Risør! Det er vi som vinner i dag, for vi er Risør fotball.